Det står to modige karer på scenen. Henrik og Isak. Og grunnen til at dere står her er at dere har fått færrest stemmer i kveldens avstemming. For en av dere så er Idol-eventyret slutt i kveld. Og den som dessverre må reise hjem nå, det er... Henrik. En varm applaus for denne flotte karen. Henrik, Idols modigste deltaker. Ja. Hvordan kjennes det å måtte gi seg så nært målet? Det er surt. Jeg har veldig lyst, men... Herregud, jeg er på fjerdeplass i Idol 2011. Jeg skal klare det her. Folk i salen reiser seg, og tusenvis av mennesker har stemt på deg de siste ukene. Har du noe du vil si til alle som har støttet deg denne tida? Jeg må bare si tusen takk. Dere har gitt meg det jeg hadde så lyst på. Tusen takk! Og vi må nesten takke deg også, Henrik, for at du har gitt oss mange fine øyeblikk. Bare se på det her. Alt vel. Kjempebra. Og du har også tenkt å synge fletten av oss. Ja, jeg skal i hvert fall prøve. You might look the other way. Gir oss veldig mye. Jeg heier på deg. Du er min. Åh, tusen takk! Yes! We've fallen, fallen. Du er helt min type, litt sånn skjøre alvegutt. Selvfølgelig går du videre, Idol. Gratulerer! For en utrolig sanger du er! Ayla, så rører du meg så innmari hver gang du står og synger der på scenen. Got the moves like Jagger.